bra. Så om det er et spørsmål som jeg har fått gjentatt opp igjennom årene, jeg har snart drevet med YouTube i 6 år, så er det nemlig spørsmålet på hvor jeg kan ta og spille Euro Truck Simulator. Og selvfølgelig, når det er veldig mange dere som spør om jeg kan spille det spillet her, så selvfølgelig, jeg hører på dere, og her har dere Euro Truck Simulator. Endre, jeg selvfølgelig har koblet på et GoPro på hodet her nå, så dere ser litt denne rigget som jeg har her. Skal vi se mikrofonen her, og så har vi også styring, eller vi har rattet her, og så pedalene under her da, og så har vi selvfølgelig settet på her nå. Enkelt og greit. Så det som jeg tenker vi skal ta og så gjøre i dag, vi skal ta og så kjøre fra Sverige til Oslo, siden jeg har kjøpt en DLC-pakke, hvor jeg kan da ta og så kjøre trailer til Oslo, og være i Oslo, ta opp derifra, og så videre, og så videre, og så videre. Så får vi også komme oss innom Norge, og det gleder meg veldig mye til å se på hvordan Oslo er i Euro Truck Simulator 2. Så du får ta og legge en stor tommel opp i den her, du får ta og legge en kommentar under om du ønsker mer, og så får du ta og abonnere på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det, så får du kose deg utrolig masse med videoen. Så akkurat nå så befinner jeg meg i Örebro. Vi skal ta og så dra herifra til Oslo med da hermetisk biff. Det er da, skal vi se, tilbudet går opp der, men det er, så vi får 5 kroner, altså kilometeren. Så det er jo en greit, så vi får da ca. 15 000 kroner for det her. Så derfor kjører vi på egentlig med å bare kjøre på. Vi er da på tung oppdrag, og jeg selvfølgelig har selvfølgelig en, jeg har da selvfølgelig, hva skal jeg si, en trailer for å gjøre tunge oppdrag. Den motoren her, seriøst, den er laget for å gjøre tomme oppdrag. Altså, eller tunge oppdrag, så er tomme. Altså, er tung, eller så er, altså, I don't really know. Så er tung, eller så er tom. Jeg aner ikke. Og da har vi så dra fra Örebro. Vi har da en tung last, og den er seriøst gigantisk. Dette er også første gangen jeg blir med ut på å kjøre med sånn tung last som her. Også er den veldig, veldig lang. Så vi får bare se hvordan det her blir. Jeg er veldig, veldig, veldig spent på å se på hvordan det her blir. Ok, let's go. Da får vi opp for grønt lys. Jeg tror kanskje jeg må ta og legge meg litt lenger ut der, faktisk. Sånn som det her. Jeg tror jeg må legge meg lenger ut her nå. Og så må jeg komme meg inn her nå. Går det bra, eller? Går det bra, eller? Ah, ja da. Ah, let's go. Ah, fy flate. Kødder det. Første gangen, liksom. Første gangen jeg har så tung last, og ikke minst en sånn bred last med det her. Eller ikke bred, men jeg har en lang last. Jeg har 2 trailere. Ok, her er polisen nå, og så er jeg like dessverre å se litt av det fortere spillet her, for jeg synes det er et veldig tregt spill. Ok, må bare sjekke litt om jeg går GoPro, sjekke litt på preview her om alt sammen er satt opp og er riktig, og det tror jeg det er. Fett, kjører jeg på. Jeg har heller ikke vært i Oslo før, eller generelt Norge egentlig. Jeg har vært litt innom Sverige, men ikke så veldig mye. Man har litt flere plasser å dra i Sverige faktisk enn det man har i Norge. Så jeg er veldig spent på å faktisk se på hvordan Norge kommer til å se ut i Euro Truck Simulator her nå. For hvordan de har gjenskapt Norge i et spill. Altså, det gleder meg veldig masse til. Altså, sjekker her her. Ja, jeg er utdannet trailersjåfør i gang. Ok, kjører jeg på. Yes, vi er på veien. Let's go, let's go, let's go, let's go. Oh my god, hvordan kjenner det å gå for dins her? Hvordan kjenner det her til å gå, ass? Det her kjenner det å gå så fatalt. Ok, dere får ta og skrive i kommentarfeltet på hva dere tror kommer til å skje. Tror dere kommer til å krasje, tror dere kommer til å feile, tror dere kommer til å knuse alt sammen, tror dere kommer til å bruke dritlang tid. I don't really know, man. Vi får få se. Jeg merker nå i hvert fall klart og tydelig da at det her er tung last. Det merker jeg ettersom det ikke går mer enn nesten 80 her nå. Den sliter liksom å komme seg opp i 80 her. Kom igjen da. Kom igjen på 80 da, kompis. Kom deg opp i 80 nå da. Kom igjen da. Spesielt når du kjører bare med både traileren og ikke noe cargo. Da går den ganske fort ass. Da synes jeg det er kjempeartig. Da er det som om du har kjørt Aston Martin i Forza Horizon 4, eller en Porsche, eller en Ferrari, eller en Lamborghini, eller på hva den skal være. Alright. Men det går fint da. Vi klarer oss ganske fint så langt. Oi, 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 oi. Prøv å litt annet følge med på veien nå, ikke bare om alt sammen går fint der. Ok. Alright. Alright. Er det bare meg? Eller har jeg helt sinnssykt stor bil? Ok, ingen kommer. Let's go. Da kjører vi på. Da kjører vi på. Ai, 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 ai. Vet du hva jeg skal ta her? Jeg skal ta og kjøre her, og så skal jeg ta kjøre forbi den trege bestemor her. Hvis jeg klarer å komme seg opp i fart, jeg vet ikke om jeg klarer å komme seg opp i fart, eller jeg aner ikke om jeg klarer å komme seg opp i fart. Altså, har jeg vært drømmen, jeg kommer i hvert fall i 40 eller 50 her. Kanskje jeg har ikke en bil av det her, eller? Jeg vet ikke, ass. Jeg kan ikke komme opp på 80, så det er noe positivt med det her, må det være, da. Men det merkes, da. Det merkes. Det merkes klart og tydelig at det her er tung last. Jaaa, se hvor vakkert Sverige er her. Er ikke fint? Er ikke pent dere spiller her?
fantastisk å kjøre på en dag som dette var, spesielt når det ikke er regn og torden og bare dritvær. Det som også er ganske kult med det spillet her, at du faktisk har muligheter til å høre på radio, du har muligheter til å høre på norsk radio, spansk, polsk, på en gang du kan velge. Og så kan du importere sanger, og så kan du importere din egen radio hvis du har det. Så det er jo også ganske kult. Så du kan chille den da, for eksempel hvis det her er eneste datamaskinen din klarer å dra, så kan du egentlig ta spill i uttrykksimulator, du kan kose deg, høre på norsk radio, selvfølgelig hvis internett tilkoblet. Altså, jeg bare kose deg her. Nyt litt av naturen. Nyt på det svenske, vakre landskapet som er. Masse åkere og... Ja, det er pent her. Veldig, veldig pent. Men jeg mener altså, siden jeg har så tung last som jeg har, skal jeg ikke egentlig på 70 i stedet for 8. Jeg synes 80 virker litt høy fart der, for en sånn tung last som det her. Men uansett, det er et spill. Jeg lager ikke noen regler. Så det, jeg kjører akkurat og gjør akkurat som jeg vil. Det er det som er til. Altså, jeg har... Jeg vet ikke om jeg kan si det her på kamera, men jeg har mange års erfaring med GTA, så dere vet at jeg kommer overhovedet ikke til å ha, til å holde fartsgrenser, eller følge GTA noen regler, spesielt ikke i det spillet her, ettersom jeg har så heftig opplæring fra GTA. Så hvis du ikke ser meg gjøre noe helt sinnssyke forbikjøringer, så er det rett og slett for at jeg er hekta, ikke hekta, men jeg er veldig påvirket av GTA-universet. Skjer da? Jeg la meg på venstrefila og kjørte rett forbi den. Der, herregud, se på det her, se på det her, 100 km/t på det her bulldozeren her. Nå er det 70, ikke sant? Ikke sant, det er sånn lyskuss her nå. Er det lyskuss? Nei, ikke så lyskuss da. Det er ikke lyskuss. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Det er bare at jeg har ikke lov til å kjøre til venstre her, men det skjønner jeg godt. Det har jeg veldig, veldig, veldig stor forståelse for. Vi skal få det til veien. Vi skal få det til veien. Nyt det svenske naturen. Svenske landskapet her. Pent. Problemet er at nå kommer jeg i veldig, veldig høy fart. Oi, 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 oi! Det går ikke, vet du. Og jeg kan i hvert fall ikke krasje med den der, for det er en her er det masse drivstoff, hvis jeg krasjer med den der, så er det fullt mulig at vi seriøst lager ikke hermetisk biff, men at vi steiker ned hermetiske biff igjen på reaksjonen her. Og det ønsker vi overhovedet ikke skal skje her. Jeg kan jo bare egentlig bare holde litt i fem, tenker jeg. Nå kommer vi til å skille litt rann her nå. Ettersom det her er en veldig, veldig kraftig oppvåke, spesielt rar så tung last som jeg har. Men det er mulig at jeg har kommet opp i hvert fall 80. Det er ganske høy fort her nå. 70. Ja, ned på 60. Ja, kom igjen da. Kom igjen da. 50. Der klarer du. Der klarer du. Der kjente jeg å gå så trygt. Herregud, hvorfor veier hermetisk biff så sinnssykt mye? Det er faktisk så langt ned. Ja, det hadde jeg ikke ventet. Jeg hadde ikke ventet at du nesten kom ned på 30 her nå. Kanskje vi klarer til nå 30 også. Det er fullt mulig. Nei, det er fullt mulig, ass. Det er fullt mulig å komme oss ned på 30 her nå. Ja, kom igjen da. Nei, det er min. Det er min. Kanskje 70 her, men her kommer jeg ganske så fort til 30, opp til 30 her nå. Så kommer jeg rast opp til 100 her også. Oi. Svinesundbrua er ikke. Glem det. Vi kommer oss til Norge. Her er Norge. Jeg trodde det var Svinesundbrua vi kjørte over, men det var det ikke. Og da er vi i Norge. Hei, hent i Statoil. Her er vi i Oil. Ja, nei, det var den skuffelsen. Jeg trodde jeg var sikker på å kjøre Svinesundbrua. Her er det i hvert fall litt vann, så det var noe som kan ligne på Norge, kan jeg vel si. Nei, dammen, jeg var skuffende, ass. Det var faktisk veldig skuffende. Jeg var sikker på å kjøre Svinesundbrua, vær. Ja, ja. Sånn er det. Kommer vi fort her nå. Trange, kjedelige Norge. Gråe Norge. Nå kan det bare bli regn for min del også, egentlig. For å si det sånn. Oi, oi, oi. Nå kjører jeg fort. Jeg skal 95, ikke 100. Syke, lille drittspill. Ja, nå drar vi å komme til Sarpsborg her. Det er bare åkre her nå. Det er garanter bare Sarp her. Nå skal jeg bytte fil. Kanskje det er litt lurt så andre folk med sportspill har fått å kjøre forbi. Ja, ja. Garantert. Der er jo Sarpsborg. Det er bondelandet. Er kanskje her Svinesundbrua? Kanskje herre Svinesundbrua? I don't really know. Fredrikstad kanskje det. Nei, det er nok Fredrikstad. Skal vi se, eller hva ser vi her nå? Her ser vi Kristiansand, Drammen, Gøteborg, Oslo. Ja, vi nærmer oss Oslo i hvert fall. Vi nærmer oss Oslo. Kjører jeg fort igjennom Drammen. Nei, ikke Drammen, men nei. Fredrikstad. Herre, du kan jo ligge 90 her, her. Sjuke... Nei, nei, jeg kan ikke ligge 90 her, altså. Ok, nå tror jeg vi har kommet oss veldig langt, for nå tror jeg Gøteborg, Drammen, her er vi...
Ja, ok. Det er mulig at her ligger tusen videos lignende oss. Det er faktisk fullt mulig. Så da begynner vi å nærme oss ski, faktisk. Allerede. Rett fra grensa. Jeg sa at vi kjørte over grensa for et minutt, liksom. Allerede så vi kommer til å ski. Oi, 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 oi! Ja, gjorde det bra? Herregud, ja, ja. Er det tusen? Nå kommer vi til tusenfry, da er det pakka. Ja, ja, kjenner jeg denne plassen her. Men det er jo grann ikke tusenfryt som skal være her, da. Nei, da. Det er det ikke. Sydhavna. Ok. Ja, så kjører så liksom de her til venstre skal liksom tusenfryt der. Så kjører vi over til høyre her nå, og så skal vi over til ski. Ja, vi har kjørt forbi Moss og det pakka vi nå. Moss er ikke med. Nei, jeg må synge. For å ha dere vaffel i pølsehåker, så haker jeg meg. Jeg vet du til Oslo. Allerede. Perfekt. Det gikk fort. Det gikk veldig, veldig fort da. Nei, det er en tusen dager som to timer. Det tok to minutter her. Rekeberg og Ryen og hele pakka. Kan ikke si at jeg bare kjenner meg igjen, for å si det sånn, men. Bytter vi fil, kan vi ta oss høre også. Ettersom jeg har så tung last. Nei, nå er vi inn på Vespe. Nei, det er ikke Vespe. Kjør forbi Vespe. Nå er vi på Ryen. På Ryen så er det mye sånn, så er det T-banene og sånn, de er til venstre her. Her skal liksom T-banene og trikkene og sånn der. Venstre, her har vi Ryen med masse fabrikker og så videre og så videre og så videre. Pent. Veldig, veldig pent. Men jeg er jo mest spent på å se på hvordan det er i sentrum, men her er jo ikke her jeg er spent å se på. Hvordan er Oslo sentrum i spillet her? Ja, tunnelet er nok av også. Ja, så begynner vi med oss. Her er vi i sentrum igjen. De har fått med herre da. Det er ganske imponerende å ha fått med dere. Det er ganske kult. Polaris, jeg vet ikke hva det vil si. Oi, shit, beklager. Jeg er på kødde med kamera, og er på kødde med alt det som er. Oi, det er vel en døtte sykkelsøtte. Det var ikke meningen av dere. Skal vi opp her nå? Jeg tror vi skal opp her. Jeg vet ikke, nå har jeg sett skiltene her. Jeg følte ikke med i det hele tatt. Wow, hva er dere for noe? Ok. Jeg er syke. Hva var dere for noe? Ja, nå er det bedre å være motorfelle pakka. 16 blir sendt på skade, ja. Ok! Det var voldsomt, da. Nå kommer vi til sentrumet nå. Pent. Oslo besøkt. Hvor er operanen, da? Kan jeg la meg se operanen, da? Hvor er operanen? Ja, borte der ligger operanen, tror jeg. Ja da, ja da. Altså, det her er ikke dumt. Det her er ikke dumt, altså. Operanen ligger borte her. Skanor ligger borte her. Ja, ja. Altså, jeg kjenner meg nå, altså. Jeg kjenner meg nå. Absolutt. Vi skal jo selvfølgelig... Bettre meg hvor vi skal nå. Vi skal jo her. Øst, det er ikke. Der er jo prøvd! Hey, der er jo prøvd! Skikke, folkens! Her er sentrumen! Der har vi operan, vet du. Der har vi operan i uttrykksimulator. Det er lattes. Og så skal vi inn her på havna. Polaris Line. Åh, hva er her jeg? Her jeg skulle? Jeg vet ikke her jeg skal da. Nei, da vet jeg hvor jeg skal nå da. Hvor fullfører jeg dere skiten her da? Ok, vi må bare... Ok. Skjønner jeg. Alright, ok. Det var ikke vanskelig, nei. Jeg trodde jo vi skulle rygge og sånn her nå, vet du, for å bare fullføre her, men det var ikke det vi skulle ta oss gjøre. Det er ganske... Jeg er ganske imponert egentlig. For å være ærlig, så er jeg ganske imponert å se på hvor... Hvor nøye den har fått seg, eller hvor faktisk... Hva skjer her da? Altså, herre er ikke dumt, altså. Herre er faktisk ganske imponert over. For helt ærlig, herre ble jeg veldig imponert over også. Ha, fett. Det hadde faktisk ikke forventet, ass. Jeg hadde faktisk ikke forventet at det skulle være så nøye som her. Ok, vi får i hvert fall ta oss og leveler her nå. Skal vi se, gjør sånn som det her, og så laster vi av vårt sammen, og så ser vi oss ferdig. Sånn, oppdrag fullført her med etter spriftlig hjelp fra Ørebro til Oslo. Fikk vi selvfølgelig en total på, ja, 5000 kroner. Fett. Veldig, veldig fett også. Men altså, jeg tenker at vi trenger ikke akkurat å stoppe her. Altså, vi kan jo selvfølgelig ta og fortsette å kjøre. Og se i alle fall litt trenger på hva som er her rundt her da. Hvis det er mulig. Åh. Sorry. Det var ikke meningen. Jeg kan ikke kjøre den dit, nei. Jeg kan ikke kjøre den dit. Kødde. Jeg må kjøpe kortet. Hvor andre passer mulig til å se den da? Til Bergen og til Stavanger og Kristiansand, så vil det være... Ok, det var mulig til å kjøre dit, ja. Spennende. Nei, ja. Nei, men i hvert fall, da tar vi i hvert fall å si jeg ferdig der, ettersom vi har ikke muligheten til å utforske sentrumen av Oslo i trening mer. Vi har ikke det. Dessverre.
Så da vil jeg si tusen tusen takk for at du så videoen her i beslykten. Så jeg legger en stor tommel opp videoen, legger en kommentar i kommentarfeltet på hva du synes. Så får du ta og abonner på min kanal. Så får du ta og så kose deg så tror du masse videre. Du får ha en fin dag videre. Og så snakkes vi veldig snart igjen. Alright, det blir for motorfell i bakken her. Så nå må jeg bare rette det verste. Ok, hei da.